far som hadde gitt Mia Bjerkan på Liras Skjer og Grei fra Malvik Rideklubb. Vi ønsker Yngve Parsen lykke til, og ber samtidig start nummer 7, Lene Gjevran, og start nummer 8, Håvard Klarseth, som har seg klart. Vi har da fått stilpoeng på Emma Nergård Følg, og de fikk 70 i stilpoeng. Fire fel på hinder, og tida 81,17.